Ja, nei, vi kommer fra Nattergangen lokallaget her I dag. Tore Kjernli og meg selv sitter I skogen. Vi har jo syn på dette som ikke helt sammenfallende bondelaget på alle punkter, selvsagt. Vi kommer til å snakke mest etter hvert om rakskift og direkt, altså konsekvenser av den utbyggingen som planlagt her. Men før det så har vi tenkt å si litt om vindkraft og energipolitikk mer generelt. Og vi representerer jo oss selv og lokallaget her I Elverum og Åmot. Og har ikke tenkt å, hva skal vi si, la oss frustrere at Naturvernforbundet som en stor organisasjon kanskje ikke alltid helt enig med seg selv når det gjelder denne fornybar energi på et mer generelt plan. Så da setter vi I gang. Det blir jo sånn at jeg kommer til å dra den første delen særlig, da, den mer generelle delen, og så supplerer vi bare mer og mer etter hvert. Ja, trykkinga, ja. Jeg vet ikke om det kanskje nesten mest praktisk at det sånn. Men ser, eller bør vi... Så det viser det her, da, det fra bukjennene som rett under det høyeste punktet på rakskiftet, tatt nå for noen forutbyter slutten av mai. Dette vel nordover, da. Det et veldig fint område, selvfølgelig, og det sånn at det ser jo liksom, det veldig flatt her, men det jo sånn at kjernen ligger så høyt, at det en ganske bratt skråning, eller her nordvest over det denne platten. Ja, takk. Ja. Klimaargumentasjonen har vært sentral når det gjelder vindkraftutbygging. Og vindkraft kjøres jo ofte fram av mange forskjellige aktører, får vi si, som et klimatiltak først og fremst. Men etter vår oppfatning så den effekten som sånn kraftutbygging har på klima veldig tvilsom. Det finnes nemlig, altså, en ting ja, altså, først og fremst er det sånn at vi kan ikke se at det finnes noen systemer, altså økonomiske virkemidler, eller, hva skal vi si, politisk maktbruk, som garanterer, også på en effektiv måte, sørger for at den kraften som produseres, enten det vannkraft eller vindkraft for så vidt I Norge, virkelig erstatter elektrisitet som produsert ved hjelp av fossile bremser. Så vi kjenner til, så finnes det ikke noen eksempler på at kullkraftverk for eksempel blitt nedlagt eller har redusert produksjonen som en følge av at det kommer mer fornybar kraft inn på nettet, uansett hvilken opprinnelse den fornybare kraften har. Det europeiske kraftmarkedet tvert imot I ferd med å bli mer og mer liberalisert og deregulert. Og de virkemidlene som statene har hatt for å styre energiproduksjon og distribusjon som et fellesgode, de selv I ferd med å frata seg selv. Så etter vår oppfatning så det rett og slett sånn at denne her nye kraften kommer I tillegg til den kraften som produseres på andre måter. Og dette har vi jo fått en uventet støtte for I dag gjennom en kronikk som Ola Borten Moe skrev på NRK.no. Som flere har lagt merke til kanskje, så har han jo nå begynt å argumentere for at man må slutte å subsidiere fornybar energi, altså selve produksjonen da, fra statlig hold, at det må skje I hele Europa. Og han mener at han understreker også at de kvoteordningene og andre instrumenter som han har forsøkt for å tvinge, hva skal vi si, forbrukere og andre, altså alle som bruker strøm da, til å gå på fornybar energi, har egentlig mislykkes, blant annet på grunn av den økonomiske krisa I Europa. Men den krisa jo der. Og det ingen grunn til å tro rett og slett at de virkemidlene vil bli mer effektive. Det I hvert fall ikke noe erfaringsgrunnlag for å hevde at de vil bli mer effektive, selv om den økonomiske utviklingen av Europa bedrer seg.
Så I tillegg så det vår oppfatning da, og der har vi jo støtte fra mange, selv om det selvfølgelig sterkt omstritt, men også fra mer som teknologimiljø, at vindturbiner lite effektive og ustabile kraftproduksjon. Og må hele tiden suppleres med kraftproduksjon på andre måter, og I en del I Europa så det stort sett kullkraft da, eller atomkraft. Og det også eksempler på at nye vindparker, I hvert fall I Storbritannia, har man vært nødt til å bygge dieselgeneratorer I tillegg for å fylle opp når, altså for å holde energitilførselen jevn. Det vil selvsagt ikke bli aktuelt på rakskiftet, I Norge har man jo vannkraft som kan spille den rollen. Men når man snakker om vindkraft generelt, så det sånn altså at det litt effektivt og utstabil kraftproduksjon. Og energisparing, som har mange forskningsmiljøer og slåttfast har et stort potensiale, og som helt nødvendig selvsagt når man skal få med, altså når man skal redusere bruken av fossilt brensel på forståelig atomkraft, prioriteres ikke av myndighetene noe sted på samme måte som ny kraftproduksjon, og den mest åpenbare grunnen til det at det ikke lønnsomt på samme måte når man kan produsere mer kraft og bygge ut mer kraftproduksjon. For selve utbyggingsprosessen jo selvfølgelig bidrar jo til økonomisk vekst, hvis man ønsker det, og det det mange som gjør for tiden. Og det gjør nok kanskje også en del energisparing, men ikke på langt nær I samme skala. Og det store miljøproblemer, på enkelt med produksjon og transport og bygging, altså produksjon av selve turbinene, der hvor de lages I sine fabrikker, transporten dit, ofte over veldig lange avstander, så det bygging av selve anleggene, og så det gjenvinning av turbinene. Alt dette generert på utslipp av klimagasser, og andre til dels dramatiske skader på natur og miljø. For det jo ikke sånn at dette her bare plasseres, for eksempel rakskiftet ved et trylleslag. Det kommer jo fra et sted, fra mange forskjellige steder på kloden, og inneholder ganske mye forskjellige, minst veldig, veldig mange tons stål, som skal produseres over lange avstander, og transporteres over lange avstander, og produseres på ofte lite miljøvennlige måter. Det masse elektronikk her, og det siste har vært ganske mye fokus på denne siden av det, som handler om sånne sjeldne jordarter, som brukes mye elektronikk, men ikke minst I elektronikken I disse vindturbinene, og som der hvor det utvinnes, som rett og slett I Kina, skaper enorme miljøproblemer. Altså, det ikke sikkert at det hadde vært nødvendig å produsere på den måten der. Vi kan godt hende det går an å produsere vindturbiner på en mer miljøvennlig måte, men poenget at det skjer ikke da, og mange av de stedene, de landene hvor disse tingene faktisk produseres, så det vel kjent at miljø lovgivningen og håndhevelsen av miljøbestemmelser en helt annen enn det vi har kjent med I vår del av verden. Og mye av akkurat det her med sjeldne jordarter kommer fra Kina, som har store forekomster, og de har også, som vi vet, stor produksjonskapasitet på de aller fleste områder, så også her. Dette en artikkel fra en engelsk avis da, som man ser veldig med I. Så etter vår oppfatning så selvsertifikater og annen tilrettelegging for utbygging og vindkraft mer å betrakte som gammeldags industripolitikk enn moderne miljøpolitikk. For det stort sett bare utbyggingsselskaper og grunneiere som har fordel av utbygginga. Litt øyeblikk. Vår endre av bondelaget her var jo etter min oppfatning en befriende selvfølgelig en ærlig, men også sånn direkte på at det grunneierinteressene som de som stort sett har mest utbytte av dette her lokalt, og at ringvirkninger stort sett kommer gjennom den gevinsten de høster av dette. Og det kan man jo like selvsagt særlig hvis man representerer bondelaget, men det det samme som at samfunnet som helhet har store gevinster av dette. Og når det disse utbyggingsselskapene, så det jo ganske interessant å merke seg at nettopp E.ON, som ble nevnt her, som ikke utbyggingsaktøren her, men for eksempel I Nord-Odal, hovedsakelig driver kølkraft og involvert nå I bygging av flere nye kølfyrte kraftverk I Europa, og også driver med atomkraft.
Jeg tror ikke de har tenkt å slutte med noe av delene. Så det selvfølgelig profittmotivet som driver dem her. Ja, takk. og her i England så har man lignende ordninger da, for subsidiering av vindkraft gjennom strømregninger som vi i ferd med å få. Og her mener man har påpekt seg altså at det har resultert I at eiere av disse vindanleggene har tatt ut 1,2 milliarder pund I fjor I utbytte. Det vi gjør det nå, 12 milliarder kroner I utbytte. Og at hver arbeidsplass I hele den industrien subsidiert med 100 000 pund, altså 1 million kroner. Ja. I England så vi også opptatt av fremtiden for disse vindparkene, fordi lønnsomheten jo for så vidt dårlig, selv om de høster det de kan nå gjennom på grunn av de reisesubsidiene. Og her man da for å illustrere en mulig, litt pessimistisk fremtid, hvis jeg ikke står på den delen her, det altså bare faktisk mye gang av det jeg med igjen. Bildet fra USA, hvor en god del vindparken nå ser sånn ut. Fordi det var en sånn boom and bust syklus I vindkraftbyggingen der, også mye før I Europa. Og sånne get rich quick selskaper benyttet ikke subsidier, da, for det handler ikke så mye I USA, men skattefordeler som man da fikk for å bygge vindkraftverk, som viste å være ikke bærekraftig, på en måte, sånn økonomisk sett. Så etter vår oppfatning så altså disse vindkraftanleggene industrianlegg. Jeg har ikke også et språk jeg har makt, og park høres jo ganske koselig ut. Vi mener at dette ikke parker, dette store industrianlegg. Og moderne vindturbiner, som ikke møller, de minner ikke mye om de koselige vindmøllene vi har sett I de ulike jordbrukslandskapene på Jylland, når vi har vært på vei til Legoland med ungene. Det noe helt annet. De kan se sånn ut. Nå jo de som planlagt her, et sted mellom da, det sånn 170-80 meter som ja, omtalt fra Austriens side. Det uansett en anserlig produksjon for byggverk, når man ser at det I sammenligning med andre kjente byggverk, Oslo Plaza, for den siden. Det også sånn at sånne konsekvensutredninger, eller også planer da, som så blir gitt grunnlag for konsekvensutredning, de kan jo endres ettersom forutsetningen endrer seg, innenfor visse grenser selvsagt. Men jeg har hørt fra andre steder at det kan være godt mulig at de turbinene som monteres blir ganske annerledes enn de som har vært beskrevet I de opprinnelige planene. Det skal nemlig selvfølgelig, det grenser, men det skal en god del til før det kreves ny konsekvensutredning og ny politisk behandling, og særlig ny konsesjonsbehandling av NVE. Og som alle I Åmot vet, så kan det godt være, så det sånn at ting som blir beskrevet på et tidspunkt, generelt I sånne planprosesser, ikke nødvendigvis det man ender opp med. Forsvaret etablerte regionfelt Østlandet, som ikke tema for møte her I dag, når Stortinget vedtok etableringen, så var det et ganske annet prosjekt enn det som etter hvert ble bygd I Gråfjellet. Og omfattet, som også mange sikkert har vært opptatt av, for eksempel ikke noen kryssing av Renhelva. Og det førte jo til store konflikter når det likevel ble bygd disse OVAS-områdene, som elva selv I ferd med å fjerne nå for øvrig, men det en annen ting. Men det til tross for mange prosesser, mye hygg og skritt fra miljøforskjørelsen og andre, så ble det ikke gjennomført noen ny konsekvensutredning I plan- og bygningsloven på grunn av det. Og sånn kan man også tenke seg at det går med for eksempel type og størrelse på sånne nyturbiner. Ja, dette et eksempel på hvordan disse anleggene ser ut. Ikke nok I anleggsperioden, det klart det kommer til å vokse noe gras der. Etter hvert, men det jo store områder som blir veldig kraftig berørt. Dette her klippet fra en sånn skryteside til en entreprenør på Vestlandet, som hadde masse sånne bilder og fremmer alt sånne flotte saker, da det virkelig vei veldig gang. Dette tross verdig, men det et sted man ofte drar for å lære om en kraft.
Dette er fundamentet til en turbin da. Som under under at man skal søve. Dette et annet eksempel. Dette fra fra entreprenøren på Vestlandet da, som holdt på med sånt. Så, og ja. Og her jo et veldig kjent spikere. Som ble, det ble kåret til årets naturfoto for et par år siden i klassen truet nordisk natur. Det er Smøla da. Det er Havørn, ikke Kongjørn, som har vært det her. Men i alle fall, summen av dette jo ganske betraktelige naturinngrep, for å si det mildt. Og også andre typer problemer, som for eksempel fuglekollisjoner da, og kollisjoner med andre flyvende dyr og en Europa har det med fokus på flaggermus, for eksempel, en anledning. Så det jo en skade på høyeste livskvalitet. Jeg vet ikke, Tore, du har vel satt deg veldig så mye inn i akkurat de tingene her som det her. Ja, men du klarer på det. Jeg kan jo si som annet at de støyproblemene er jo betydelige, og det får jo mer og mer fokus, også fra en VE-side, og det kommer flere og flere rapporter fra mange land, som viser at folk opplever ganske betydelige helseplager som følge av støy fra, fra vindturbiner. Ja, en ting jo at det en type støy som det kan være vanskelig og umulig å skjerme seg mot, uansett hvor man bor, men det jo også sånn at de fleste av de norske vindparkene, særlig de vindlandene, jo foreslått plassert i områder hvor folk i utgangspunktet forventer at det skal være helt stille. At det kanskje derfor en av grunnen til at de bor der de bor i det hele tatt. Det var jo også en type diskusjon som ble opp i forbindelse med regionfeltet da det skulle etableres. Men til forskjell fra den støyen fra regionfeltet, som sikkert kan være ille nok i perioder, at man får noen som bor i bestemte støyder i området og flystøy og sånn, så, så det noe som kommer og går. Men dette vil være noe som til stede som bestandig og som man ikke kan skjerne seg mot. Skyggekast jo et sånt fenomen, altså at dette jo noen store, roterende altså sånne motorer da, som går ut hele tiden, og som fører til at når det sol, bestemte områder da, avhengig av hvor sola står på himmelen og sånt, så vil de skyggene også bevege seg hele tiden på en veldig forstyrrende måte etter mange som får. Og det finnes jo mange av flere andre, dette med lys, altså lys som man må ha på grunn av ultrafikk og sånt, har jeg også vært med etter. Så derfor så møtes jo sånne utbyggingsplaner alltid med lokal motstand, og over hele Norge, kanskje varierende, det nok mulig, men alltid med motstand, og det skjer både i Norge og i alle andre land. Og det myte at folk andre steder trives med sin vindkraft, selv om utbyggingsinteressen og en del andre aktører som har meldt seg på dette feltet, prøver å innbygge oss det. Her har vi nettsida til European Platform Against Wind Farms, som samler 606 medlemsorganisasjoner i 24 europeiske land. Blant annet en del norske, men enda flere svenske. Og Schweiz, det bare nyhetssaker, altså det litt tilfeldig hvilke som oppe her nå. England, eller Storbritannia i hvert fall, Frankrike, Tyskland, Frankrike. Her ser vi det amerikanske flagget. Dette jo ikke en amerikansk medsider, selv om det finnes absolutt en sånn for USA og Kanada også. Men grunnen til at det var morsom historie for så vidt en tidspunkt på England. Grunnen til at det amerikanske flagget ikke gjør her at det en spesiell utbygging som er planlagt i Normandie, utenfor kysten av Normandie, som har vakt stor oppmerksomhet i USA, ikke minst i Kanada. Fordi at de skal bygge en diger vind, holdt på å si park, men et digert vindanlegg, rett, altså en kilometer fra kysten, det, som var et av, de, et av landstigningsområdene under det dagen. Det som rett og slett er den der Omaha Beach, som amerikanerne kalte den, og som har figurert i mer enn en krigsfilm siden, og hvor veldig mange kanadiske soldater, ikke minst, døde. Og hvor det finnes en kanadisk, og også sikkert en amerikansk krigskirkegård nå. Så det mange da, i både der og også i USA og Kanada, så mener at dette en sånn skjending da, av det området. Det et viktig hensyn å ta på en annen ting, men poenget i hvert fall at det veldig mange sånne, altså, veldig mange grunner til at folk engasjerer seg, og i tillegg til sånne rene miljøkonsekvenser da, som jeg har vært inne på.
I Sverige, som også ofte et sånt eksempel vi blir foran med, at Sverige jo mye bra, mye videre, ofte folk fornøyd med det. Det jo ikke tilfellig, det sikkert ikke mange som fornøyd, men Forening Svensk Landskapsskydd en sånn paraplyorganisasjon for ganske mange lokale organisasjoner, som egentlig stort sett jobber mot vindkraft, eller i hvert fall mot store, store vindindustrianlegg. Og en norsk, altså landskapsvern I Norge en sånn norsk avlegger eller kopi som under oppbygging nå med medlemmer fra mange steder I Norge. Og selve rakskiftet, dette igjen fra bukjennet, litt annet usikt, men det jo, ja, man ser jo hvilken naturtype dette liksom, med blåene på blåene bakover her, selvfølgelig det både fatvokst og litt av lysenhet og veier og kraftvinner og sånt med det her, men det I hvert fall et slags inntrykk da, av hvordan den landskapet oppleves. Det et av de unike og verdifulle naturområdene I Hedmark, og området en del av et stort sammenhengende og relativt inngrepsfritt landskap I Hjelmen og Trysil. Det jo et stort område som vil bli berørt av disse vindbølgene her, ser vi, eller vindturbinene. Her den skjedd 37, og vi så jo på det første, eller et av de tidlige utbyggene her, hvor store dimensjoner det snakket på hver ene, og hva slags veianlegg, hvordan de veiene her, som tegnet med Lilla Streker, faktisk vil se ut. Dette jo områder som ganske inngrepsfrie I dag. Det jo noen sånne INON-områder. INON jo inngrepsfrie naturområder I Norge. Litt firkantet definert, kanskje omstritt. Altså, det en hensiktsmessig måte å klassifisere natur på, men det sier I hvert fall noe om at dette områder som lite påvirket av inngrep, og det gjelder jo særlig her det sånn INON-område. Og her, hvor det ikke vil bli noen turbiner akkurat, der, men Men de buffersonene som man opererer rundt sånne områder vil jo I høy grad berøre seg alle disse her, eller de fleste her. Og hele landskapet blir jo drastisk. Ja, når det gjelder det med veibyggingen, så kan jeg også nevne at vi vil tilhøre de som ikke synes det så bra. Nettopp blant annet fordi vi føler til at det heter å holde det på de gangenskolen som har vernet seg selv på området. Det jo annet usikt. Mer vestover, fra rakskiftet. Vinteren. I følge fotografen her, så dette gærligste spor, da. Jeg får bare fra, når jeg setter bygget seg her. På stort, da. Ja, stort, da. Dette jeg har tatt til Sørheden og Ulvesjøen. Det sånn lys der, at man ser til meg. Det sånn myrområdetyp, egentlig. Altså myrområdet, en naturtyp som veldig typisk, typisk her. Sørheden og Ulvesjøen, som sagt. Så dette selve Ulvesjøen. En dag det var litt dramatisk vær, nå har det faktisk. Det jo sånn at Norge har som mål å stanse tap av inngrepsfri natur og miljøvernklokkmanger slår fast, at til tross for det, så har det vært et betydelig tap av sånn natur siden ja, de siste 10-12 årene, og en samling I gang til forrige. Utbyggingspresset mot verneområder øker. For eksempel så vi Rødkjøl naturreservat på det kartet vi viser I stad, som ikke vil bli direkte berørt her, men hvor disse utbyggingene vil komme veldig tett opp. Og I Åmot så gjenstår det jo veldig lite inngrepsfri natur. Mange vil jo mene at Åmot må ha fått nok snart av utbyggingsprosjektet. Altså man kan jo mene på det ene og andre forsvaret at det har vært en store gevinst, eksakt for kommunen og sånn, men det har ikke skjedd uten omkostninger for naturen I Åmot. Det I hvert fall, synes jeg, en kraftutbygging. Åmot jo en stor kraftkommune, og går det riktig galt, så kan det bli enda større, for å si det sånn. Men I kommunplanen så det avmerket fem større områder, da, av den typen her. Og et av disse nesten Holmsjø-området over avskiftet. Holmsjøen ligger jo litt lenger I hele Så grenser inn mot flere naturreservater og flere av flere større sjøer og myrkjøler. Jeg vet ikke om du vil si noe mer om området. Du jo mer lungekjent enn meg. Ja, nei, jeg jo storbruker av området og kjenner jo veldig godt. Men og det jo da kanskje spesielt på vinterstid med sammenhengende løypetrasséen som da går fra Flisøyda og så om rarskiftet.
Og det jo et sånn helt naturlig høydedrag med lav vegetasjon som gjør at du har utsikt både østover og vestover. Og det ligger da en høyde på, ja de toppene der på en cirka 810 meter. Som da gjør at du kan få også litt sånn, din følelse at du på litt fjellområde. Så det et unikt, og samtidig så jo da på såpass lavt at det liksom ikke veldig værutsatt, noe annet enn du kan også bruke det om det litt dårlig vær. Vi sitter jo ofte i påske og hører at det storm på Hardanger og oppfordres til å holde seg på uten, mens rarskiftområdet, der det stort sett aldri sånn vær at vi kan gå til en tur på skyld eller på annen måte. Ja, så utområdet så jo, som sagt ganske lite preget av inngrepp, og det Bubekken da, for eksempel vurdert som et område som kommunens syn så langt da, må skjermes for eksempel noe kutte og veikring på grunn av blant annet at det mye gammel skole der, og det jo i Amsterdam. Ja, en stor del av dette området her jo myr og kjern, og denne myrene viktige landskapselementer, både visuelt selvsagt og for naturopplevelsen, men det jo også viktig for hydrologi og klima, for hele vannregime i området, og det viktig å leve seg, ikke minst fugler og pattedyr. Grøfting, som vil måtte skje med så masse utbygging selvsagt, vil drenere en del av disse myrene, må man regne med, og særlig fugler følsomt for drenering. Dette en myr i sørenden av Ulpsjøen, som ser ut ganske fint for å være. Og en av de største truslene mot norsk natur i det hele tatt jo, altså en ting rødlistearter og alt det der, det viktig det, men en av de største truslene nedbygging av sammenhengende naturområder, som mer og mer hakkes i biter fra mange kanter. Hver enkeltutbygging kan jo være mye mindre enn den vi står overfor her. Og sammen likevel har det også betydelige konsekvenser. Men dette jo til og med en veldig stor utbygging i et lite rødt område. Og da snakker vi ikke om denne sånn vildmarksområder etter de strenge kriteriene som DN for eksempel bruker, 5 kilometer eller 2 kilometer, tunge tekniske inngrep og sånn. Men naturområder som har et slags opprinnelig preg. Og de økologisk viktige og gir særegne naturopplevelser som man ikke kan få andre steder, og som viktige for befolkningens livskvalitet. Og denne utbyggingen vil ha konsekvenser for alt friluftsliv på Osensjøens vestside. Og området mellom, ja, Tore, dette kan du egentlig bare si litt mer om. Ja, nei, det jo området da, som vi var inne på i sted, mellom Kristaud og Tysseveien og Rarskiften på vinterstid. Det et unikt område. Og hvis man da skulle få en utbygging, så vil det jo berøre hele vestsiden av Osensjøen, og det vil jo på en måte føre til at det blir stengt for også å komme inn i terrenget. Fordi denne der da vil da må du samtidig gå gjennom det området for å komme inn videre vestover eventuelt. Og det snakkes jo om at det jo ikke noe problem, man kan legge en skiløype, kan selvfølgelig flyttes og legges andre steder, men det en grunn for at den løypa ligger der den gjør i dag. Det det i seg selv. Ja. Da blir vi. Da ser vi blant annet sånn ut. Da ser det sånn ut. Det var i påsken da. Altså den opplevelsen man har når man driver friluftsliv, det påvirkes av mange faktorer. Men fornemmelsen av utøvende friluftsliv i store intakte områder er av stor betydning for veldig mange. For flere og flere kan man kanskje tro i et samfunn som ellers gir færre og færre muligheter for den typen opplevelse i hverdagen. Og utforskning av natur som ikke tilrettelagt for friluftsliv eller noe annet. Det et helt sentralt element i norsk friluftslivsstruktur i det hele tatt. Og det et element som ikke kan videreføres til kommende generasjoner så slik vi ønsker, uten slike store sammenhenger med naturområder, som vi har her, og som Norge har hatt mange av i det hele tatt, men som under et økende press, og som vi taper flere og flere av dag for dag.
Sånn skrivelse kan man for eksempel drive på lagskiftet av Søren og Lorsjø, sånn som jeg kunne nå I nærheten. Det mitt del. Og Trysil, ja, det jo en viktig destinasjon I Reiseskift-Norge, tror jeg, ikke sant? Så da kan du... Ja da, det jo som det står der, at bussen vel truet av fraflytting, men det jo et åpenbart vekstpotensiale. Det anslås at det per dag ca. 1305 hytter og fritidsboliger som da sorter til Rosensjøen, og de fleste ligger overmot. Og det ligger også da planer for å doble det I løpet av kanskje innen 2020. Og anslagsvis så regner vi mellom 50 og 100 arbeidsplasser som direkte eller indirekte skapt av reiselivsnæringen. Og med da en videre utbygging så vil man jo I hvert fall da sikre de arbeidsplassene og kanskje tenke seg at det også da vil bli utbygget innen 2020. Og vi tror nå I hvert fall at en kraftutbygging det vil slå beina under alle de planene som for sin område. Så derfor, så må Åmot si klart at det utoverbygning på rakskiftet, og det det flere og flere norske mennesker gjør, altså ikke I sine rakskiftet rakskiftet, men til sine vindkraftandel. På tross av økonomisk lukrativ tilbud for kraftselskapene her på Østlandet, så har jo Kongsvinger og Markvir kommune for eksempel gjort det, og nå ikke alt det her I huet, men det jo flere kommuner på Østlandet som har gjort det samme. Sirdal kommune går det vel den veien, tyder mye på, har jeg lest akkurat til det siste, selv om politisk behandling av gjenstår. Og så videre. Jeg vil jo tro at ettersom de forskjellige typer omkostninger, både miljømessig og helsemessig, og for så vidt også økonomiske kanskje, ved disse prosjektene går opp for flere av dere kommunepolitikere I landet om det, så vil nok det skje I økende grad, og det jo også sånn nedover I Europa, faktisk. Apropos det vi skulle bevisste for en sted, at flere og flere lokalsamfunn går mot dette her. Så da sier vi takk for oss.